Ja, nok en video i Stunts for Tube. Deres vert i dag er Jørgen, og utsatte redhare, kanin prøve, er Rune. Og det er i dag teatersport som skal stå i fokus. Du får akkurat vite at du har fått baksmell på skatten, og at noen har krasjet i deg bakfra. En slags dobbelt baksmell, altså. Nei, men du skal vise uttrykk nå, fordi du skal reagere som om det her hadde skjedd. Ja. Du har fått dobbelt baksmell i skatten, og noen har kjørt på deg. Ja, jeg bare prøver å se for meg. Så jeg sitter i bilen, og så tar opp brevet, er det du sier, og så er det noen som kjører på meg bakfra. Ja. Ok. Ja. Greit. Du kan godt lage lyder. Hva er det du driver med? Det var den. Nei. Jeg har ikke lest. Nå må du gi deg med å ødelegge min kreative... Ok, jeg var klar for ny, ja nå. Ja. Du proklamerer Terje Vigen samtidig med at en veps flyr ned i munnen din. Og stikker det. Jeg kan ikke noe Terje Vigen. Nei, men du kan mime. Du kan late som det satt en underlig gråsprengt igjen. Kan du si, og så er jo vepsen da... Ja, greit. Det satt... Samtidig ringer din mor sa, og forteller deg at hun vil ut og handle. Hei! Det satt en underlig grås. Og du kom på at du skal til tannlegen. Du tar med deg telefon og går til tannlegen. Jeg ønsker tonerke, ja. Og du bestemmer deg for å rotfylle. Samtidig med at du snakker med din mor. Så får du beskjed at du har vunnet 1 million i lotto. Men så drar du fra tannlegen, og så havner du på akutten. Der får du vite at du må amputere et ben. Men du vant auksjonen som du hadde på eBay. Og du har da fått det sminkesettet du har ønsket deg hele livet. Ja! Yes. Ja. Men så ringer... Hallo? Noen som ikke nekter... Eller de nekter å si hvem de er. Og du blir nervøs. Men hvem er det jeg snakker med? Og samtidig prøver mora di å ringe deg, så den samtalen blir satt på vent. Vent litt grann. Hallo? Og så slår lynet ned. Så jeg får trykke på stopp, ja, da, så